3. mars 1994 på et sted som heter Kapartorgeski. Og jeg skal starte på min første solo-ekspedisjon til Nordpolen. Og første gang jeg noensinne lå alene i telt, det var dag 1 på denne ekspedisjonen her. Og når jeg går ut fra det helikopteret, når jeg forlater mine venner, akkurat I dette øyeblikket her, det kanskje det største mentale sprang jeg noensinne har gjort. Altså, det var omtrent som å gå gjennom en vegg, og jeg hadde aldri følt meg mer liten og alene enn I akkurat dette øyeblikket her.